Hei, og velkommen til OSTEPERLER. I dag så har jeg en fransk ost. En fransk ost som heter Manigodine. Den fra Haut-Savoie, altså Høye-Savoie. Det som ligger nærmest sveitsiske og italienske grensen. Den kommer fra en by som heter Manigod. Der har navnet Manigodine. Manigodine betyr en kvinne fra Manigod, og navnet er slik sett en hyllest til alle de kvinnelige ysterne oppi fjellet. Den blir modnet av en lokal affinør som heter Joseph Pacard, og som da holder til i byen Manigod. Har for øvrig en veldig god restaurant også, og et lite hotell eller herberg eller hva man skal kalle det. Så jeg har kjøpt den i Oslo, jeg er av og til tilgjengelig i Oslo. Første gang jeg fikk den, så var det i København. Den har et sånn fint bond av furuspon. Det er jo et yrke, det å lage disse sponene. Sangier kaller de folket der. Som da gjør det for hand med sånn sylskarpe jern, så de liksom tar over stammen og lager lange spor. Så derfor så har jeg litt ekstra godt redskap i dag. Manigodine er en ost i revolusjonsstil. Det kan du se litt på skorpa. Den er nok litt mer utviklet, for den blir lagret eller modnet litt lenger, i 60 dager. Noen vil ha det til at de gjør det for å tekkes den amerikanske lovgivningen om at ost og råmelk må modnes i minimum 60 dager før de kan selges. Det vet jeg ingenting om. Det kan godt hende, og det kan godt være et rykte. Så den blir modnet litt lengre enn tradisjonell revolusjon. Det krever litt sånn godt redskap da, fordi at det tresporene her, det er jo ganske kraftig. Men vi skal jo få det til. Se her, ja. Det får man si. Ja, der var det en. Det lå jeg plate med under der. Ja, det flott. Se her da. Nydelig fin ost. Er jo sånn kjettmodna, jeg er jo ikke tvil i det. Litt sånn gulaktig, litt boble, litt sånn, ja, halvmyk vil jeg kalle den da. Ja, her er det liksom fantastisk duft. Er det bitteliten grann fjøs, er det bitteliten grann furu, eller treverk da, for å være litt mer nøytral. Litt sopp, eller skogsbunn. Og litt melk baki der, det er jo for så vidt naturlig. Gud, så godt. Fantastisk ost. Så er det en gårdsost. Det er ikke mange gårder rundt Manigod som lager den. Det er noen på. Det er nydelig. Og det her har funnet veien til Norge. Helt fantastisk. Se etter det. Manigodine. Hva drikker du til? Jo, hvitvin fra Savoie. Funker veldig bra. Chardonnay fra Jura, like så. Vil være veldig ålreit. Må du ha rødvin, så vil det fungere det også. Gå for en litt lett en, eller en elegant burgunder. Kommune burgunder, vil jeg sagt da. Ja. Nydelig ost.